Var det noen som kjente igjen låta? Den heter Kon-Tiki. Og hvis det sier dere noe, dere som er litt Shadows-vant, så har vi vært så heldige. Undertegnede, sammen med Paul Wang og Jan Arne Flatby her, vi har jobbet tett med EMI Records og fått utgitt av Kon-Tiki, de beste 1960-1980, som du sikkert har sett som reklame på TV. Og den plata nå, den har nå solgt til gull. Det gjorde den på 2 uker. En liten applaus for det. Den beveger seg nå oppover til 40.000. Og om en liten stund så blir det en ny relansering, både på TV og liten daten. Og da er det platinum til høsten. En applaus for det også. Det var veldig moro å kunne se Kon-Tiki, Shadows, på VG's hitliste. Ligge foran store navn. Alt fra Eric Clapton til Spice Girls og you name it, every name was behind Shadows. This was a very proud moment for me and for many others. And because of that, we are going tonight to celebrate this gold disc. And I like Bruce Wales. Please, Bruce, can you come to the stage, please? No, he won't. Here he is, give him a big applause, Bruce Wales. Jeg vil nå rette ordet til Thomas Borge fra EMI Records. Kan du komme til steden? It's my pleasure to present you this gold award for Kon-Tiki, the very best of the Shadows. Congratulations. Sincerely, Avon and EMI Records for putting this album out. And this award is not for me, this is for Hank Marvin, Bruce Welch, Jet Harris, Token Meehan, Licorice Locking, John Rostill, John Farrar, and all the other Shadows. This is for all of the Shadows. I will show them when I get home. Thank you very much. It's very important. Have the check as well. Just put it straight. We are not finished yet. Jeg vil nå få lov til å introdusere også en annen person som også vil gi Bruce en special award. Bruce? I thought it was leaving.
I see. Guitarists, any rhythm guitar players,